begynner å bevege. Nei. Dette går bra! Oh my god! Det er så galt! Herregud! Nå er jeg så det havner i bakken til det. Mistet balansen. Å Gud. Her kommer. Hei Fjellmar. Her skyner det over, ja. Om de gjør. Giddi. Det skulle det han likte å bli kødd i ræva. Han gjorde det når du gjorde deg innhengen på han. Når han hadde sår eller noe sånn. Når han hadde sår i halen, så begynte han å like det greiene. Ja da.